beskjed mot Lom og Jotunheimen, hva er det du anbefaler dem å gjøre? Da må man gå på Lomseggen, eller andre fine torer rundt omkring i sentrum. Kom til meg og kjøpe en is! Saråsen har fått Norges høyeste fjell da, og Galdhøpiggen. Fantastisk natur, fantastisk opplevelse, gå fra hytte til hytte. Og så har de en gratis tipp, der de hiver ut stein hver dag, og slik at ungen kan finne seg noen fine steiner selv. Og selvsagt så har man besøkt bakgrunnen da. Og så leier de seg en sykkel, og så sykler de på over Bøverdalen. Og så er det mye bra mat i Lom og i området vårt, både i fjellet og her i sentrum. Ja, pysje, hamburger også.